God dag, god dag, og velkommen til dagens webinar. Det fortsatt en del deltakere som prøver å logge seg på, så jeg tenkte jeg skulle gi det 30 sekunder til, og så setter vi I gang. Jeg kan starte med å si at det helt herlig å se at så mange har vist interesse for dagens tema, hvor vi kommer til å gå gjennom Onix Express, som dere sikkert kjent med fra før, og hvilke muligheter som I Onix Work. Mitt navn Thomas Gjenkvist, og jeg skal ta dere gjennom de neste 20 minuttene. Til informasjon så vil det være mulighet for å booke et møte direkte med meg I etterkant av webinaret. Så mot slutten av dagens session så vil det komme opp en dialogboks, og dere har mulighet til å booke et møte med meg rett inn I min kalender. Ønsker dere at jeg tar direkte kontakt med deg, så det bare å skrive ja I chatten, så vil jeg så klart ta kontakt med dere etter webinaret. Også til informasjon, etter webinaret avsluttet, så vil også det gå en e-post til alle deltakere, hvor dere vil få en lenke til å boke møte med meg. Vi ønsker gjerne også tilbakemeldinger på webinaret, og jeg vil også følge opp I etterkant. Da tror jeg vi egentlig bare setter I gang. Har dere spørsmål underveis, så det bare å stille disse I chatten. Der blir det besvart av min gode kollega Evi, som tar det gjennom de spørsmålene som rettes mot oss. Også I etterkant av webinaret så vil alle få tilsendt alle spørsmål og svar, så at alle har en felles, eller alle får samlet svar på det som stilles I plenum. Da kjører vi I gang. Dere som invitert til dagens webinar jo primært brukere av Onix Express. Og Onix Express en distribusjonskanal for utstyrsleverandører og sakkyndige som distribuerer sertifikater og bruker- eller utstyrsdokumentasjon I en digital plattform. Det vil si at hvis deres utstyrsleverandør eller sakkyndig kontrollør bruker Onix på sin side, så har de tilgang til å distribuere dette direkte til dere. Har dere flere leverandører og kontrollører som bruker Onix, så vil man måtte logge seg på ulike plattformer for å finne de sertifikatene som utstedt av de ulike partnerne. Dette fører til at dere må logge dere inn via for eksempel Certex, eller Alcell, eller Oak Safety med flere, for å finne de sertifikatene som utstedt av dem. Utfordringen her kan jo være nettopp det at dere ikke får samlet dokumentasjonen I en plattform. Dere har ulike kanaler å logge dere inn på, og det kan til tider være trøblet å finne den dokumentasjonen. Men det fine med Onix Express at man kan hente ut sertifikatene og laste dem ned lokalt, og eventuelt samle det opp I en mappestruktur internt I bedriften om man ønsker det. Dette skal jeg vise litt mer I detalj når etter jeg har gått gjennom et par slider her nå innledningsvis. Når dere bruker Onix Express, så vil det, eller det vil si at de som har utstedt dokumentasjon til dere, de sitter med eierskap til utstyrsinformasjon. Det vil si at dere har kun tilgang på dokumentasjon, men ikke utstyrsinformasjon, eventuelt feil, mangler, alt som rapporteres inn til utstyret hos din partner. Stemmer. Det jeg kommer til å vise dere nå Onix Work, som en fullbrukerportal, eller en utstyrsportal,
hvor man kan snu på hele situasjonen og faktisk ta mer eierskap til sitt eget utstyr og dokumentasjon. Da ser vi her at plutselig så det du som utstyrseier som står I sentrum, og man har mulighet for å samhandle med sine utstyrsleverandører og kontrollører som bruker Onix. Onix Work vil gi deg som utstyrseier, om det kraner, om det fallsikringsutstyr, det kan være hva som helst som krever årlige kontroller. Du vil ha fullt eierskap til, og tilgang til dette utstyret I din egen konto. Det vil si at du slipper å måtte logge deg på hver enkelt leverandør og sakkyndig kontrollørs egen portal, og du har et eget sted hvor du kan samle alt av dokumentasjon. Samhandlingen I Onix Work nettopp det som gjør systemet unikt. Det vil si at når du har din egen konto, så vil det gå automatikk I utstyrsinformasjon og dokumentasjon mellom de ulike partnerne. Dette noe som skjer helt automatisk. Si for eksempel du bestiller nytt utstyr, et parti med stropper eller kjetting, eller hva det måtte være fra din leverandør. De bruker Onix. De kan overføre dette rett inn I din egen konto, og du har tilgang på utstyrsinformasjon umiddelbart. Da vil du også se at du har de rette dokumentene og sertifikatene på ett og samme sted, som gjør det enkelt for deg og din bedrift ved å samle alt I en plattform, og dere vet alltid hvor dere kan logge dere inn. Dere vil ha fullt eierskap til egen data. Det dere som eier dokumentasjonen. Kontrolløren og utstyrsleverandøren vil jo sitte på dokumentasjonen så lenge de pliktige til å gjøre det. Men dere har fullt eierskap til utstyret, og dere vil også ha tilgang på vedlikeholdsrutiner I ett og samme system. Som også gjør at når du for eksempel har en sakkyndig kontroll, dere får inn en kontrollrapport som viser til at det feil eller mangler, eller det vi kaller funn og avvik I vårt system, så vil du ha det i samme portal. Og det gjør det mye enklere å få en god oversikt på utstyr som forfaller, pliktig kontroll, hvilke feil og mangler som rapporteres inn I løpet av eller mellom de ulike godkjenningsperiodene. Og man kan også sette opp eget vedlikehold. Det kan være operatørvedlikehold, det kan være planlagte servicer, med mer. I Onix Work så har vi flere ulike moduler. Utstyrsmodulen jo det som det man jobber I som mest. Der har du alt av utstyr strukturert sånn som du ønsker å ha det I din plattform. Og du vil ha tilkoblet dokumentasjon, og du vil ha tilkoblet alt av utstyrsinformasjon og vedlikehold om det aktuelt. I tillegg så har vi også et dashboard, som jeg skal vise litt senere når jeg går inn i programvaren, hvor du har oversikt over alle feil og mangler som ligger på deres utstyr I deres egen konto. Det kan være dere ønsker å se hvor mye utstyr dere har fra ulike leverandører, hvor mye utstyr det som forfaller pliktig kontroll eller årlig kontroll de neste 3 månedene og så videre. Dashboardet jo også koblet til det vi kaller funn. Det som feil og mangler. Og her har man mulighet for å strukturere de feil og manglene som ligger I systemet til en ansvarlig I bedriften som skal vedlikeholde eller I hvert fall ha fokus på dette videre. Og mange av dere har sikkert separate vedlikeholdsprogrammer per dag, og her har du mulighet for å samle mer informasjon I en plattform eller I ett verktøy som vi også håper gjør at dere slipper å jobbe I altfor mange programmer. Jeg snakket om dette med samhandling, og det jo det som gjør egentlig vårt system ganske unikt, for du har denne samhandlingen som gjør at du kan knytte deg opp mot ulike utstyrsleverandører og
og sakkyndige som bruker Onix, men det så klart også rom her for å gjøre en manuell jobb for å faktisk for de som ikke bruker Onix på leverandørsiden. Da kan man opprette utstyret selv, man kan legge til dokumentene selv, som man enten får oversendt via e-post eller via leverandørs egen portal, for eksempel. Man vil også ha tilgang på alt som av jobber og jobbrapporter som utføres gjennom hele året. Og vi har også en utleiemodul her som også brukes aktivt. Jeg tenkte nå å gå inn i Express, bare for å friske opp minnet til dere som med i webinaret. Det ikke sikkert alle har full forståelse av hvordan Express brukes per i dag. Men jeg skal vise det først, og hvilke muligheter som der, og så kommer jeg til å dra opp Onix Work og vise hvordan det ser ut. Dette Onix Express, og sånn ser det ut. Her har jeg logget meg inn på en demo-database. Her ser vi at det et selskap som heter Uplift, som en av mine utstyrsleverandører. Når jeg logger meg inn i denne portalen, så får jeg tilgang til å se hvor mange sertifikater eller dokumenter generelt som de har sendt over til meg eller utstedt for min bedrift. Jeg ser også hvem som har tilgang i min bedrift til denne portalen. Utstyrsmodulen, den ikke aktiv i Onix Express. Så det vil si at skal man ha tilgang på utstyrsinformasjonen som allerede ligger i systemet til Uplift, så må man oppgradere til Onix Work. Men det man har tilgang til her jo det med dokumenter. Det kan være om det fra en leverandør eller fra en sakkyndig kontrollør, så vil det være ulike typer dokumentasjon man mottar, men man har det i hvert fall på et sted. Du har for eksempel samsvarserklæringer, brukermanualer, det kan være sertifikater av alle typer, pluss kontrollrapporter fra eventuelt sakkyndige. Og som jeg nevnte innledningsvis, så hvis du har flere leverandører som bruker Onix, og flere sakkyndige som også bruker Onix, som utsteder dokumentasjon, så må det inn på hver enkelt konto hos hver enkelt partner, da man kan kalle det. Og det akkurat her Onix Work gir deg fordelen med at du står i sentrum og kan motta dette digitalt rett inn i din egen konto. Da slipper man å være avhengig av hvor man skal finne den dokumentasjonen via de enkeltes hjemmesider, etc. Mail-log. Her jeg inne i Onix Work. Dette vårt demoselskap, Big Tech, som da har fått utstedt dokumentasjon fra Uplift, som jeg viste i Express. Jeg nevnte jo tidligere hvilke moduler som finnes her, og det finnes også flere, men det jeg skal konsentrere meg om i dag dette med dashboard og dette med utstyr. Man har mulighet til å opprette mange ulike dashboard. Man kan gjøre det per avdeling, og man må ha flere ulike geografiske lokasjoner. Man kan definere det på området, man kan definere det på hvem som ansvarlig for et visst antall type utstyr. Så her ser vi for eksempel at jeg har opprettet et dashboard med ulike faner som har med avvik å gjøre eller feil og mangler. Og ser vi at totalt i min portal på mitt utstyr så det 48 utstyr som har avvik på seg. Men splitter man dette på ulike lokasjoner, så vil man se at okay, på for eksempel Hillevåg så har jeg 2, og på lagret så har jeg 18 avvik, og dette kan man da klikke seg videre inn på for å se hvilke avvik det hvilken alvorlighetsgrad er det, og hva det som må vedlikeholdes. Man kan også se hvilke leverandører som har overført utstyr til meg. Man kan definere det per
leverandør. Det kan være greit å ha en oversikt over også. Og klikker man seg inn på de ulike kakestykkene her, så vil man også komme rett inn i et tabelloppsett på hvilket utstyr det gjelder per leverandør. Jeg har også satt opp et dashboard som viser når neste, hva slags utstyr som skal ha årskontroll innen de neste 30 dagene. Og her er det også inkludert utstyr som allerede har forfalt den årlige kontrollen. Og bryter vi det opp videre, så ser vi også at av alt utstyr jeg har i min konto, så ser vi her at det er en del som ikke har forfallsdato. Dette er for eksempel utstyr som ikke har noe krav om en årlig eller sakkyndig kontroll, men det er utstyr man ønsker å ha inn i portalen, fordi man vil samle alt av utstyr på ett sted. Jeg tar det videre inn i selve utstyrsmodulen, og her er det jo også mange muligheter for hvordan man ønsker å søke opp utstyr og hvilke visninger man ønsker. Jeg kan for eksempel bruke et søkefilter, så kan jeg definere hvilken lokasjon jeg ønsker å se utstyr fra. Hvis jeg går inn her og ser på for eksempel Bigtech har en geografisk lokasjon som heter Aberdeen, og jeg søker opp det utstyret her, så får jeg opp totalt 7 utstyr. Jeg ønsker å se nærmere på statusen på denne trucken, som har en del avvik, den har forfalt en førbrukssjekk, jeg ser her, en operativt vedlikehold. Da ser man her, når man kommer inn, så tar man alt av utstyrsdetaljer, som gjerne har kommet med fra utstyrsleverandør, som også i dette tilfellet bruker Onix. Jeg kan se hva slags jobbklasser eller jobbintervaller som er satt på utstyret. Og her ligger det da en pliktig kontroll. Dette er jo da et intervall som opprettes av den sakkyndige, som også bruker Onix på sin side. Så har vi interne eller preventivt vedlikehold per 6 måneder, og eventuelt en operatørvedlikehold per 4 uker. Er det utstyr som krever en førbrukssjekk for eksempel, så kan man også sette opp intervallet per dag. Så det vil si at den som er en operatør av utstyret må utføre en førbrukssjekk på denne trucken før denne kan brukes. Og opprettes det da for eksempel et avvik eller en feil med utstyret, så kan dette rapporteres rett inn i systemet igjen. Så den som er kontoadministrator vil alltid ha en oversikt over hvilke feil eller hvilke mangler er det som ligger på utstyrsdatabasen min totalt sett, eller per avdeling og så videre. Så her er det veldig mange muligheter i forhold til hvordan man ønsker å strukturere dette. Jeg har også mulighet for å gjøre et fritekstsøk, bare for å vise hvordan det ser ut. Skal vi se. Jeg tar bort... Kan vi se på søke opp trøkk. Da vil jeg få opp... Så jeg tar bort Aberdeen. Hvis jeg søker opp trøkk, og søker bare på selskapet som helhet, så vil jeg få opp alle trøkkene. Eller jeg kan søke opp for eksempel fallsikring. Vi får opp alt fallsikringsutstyr som ligger her i systemet. Og dette kan være satt i ulike lokasjoner, men jeg vil få opp en samlet oversikt over alt som er av fallsikring, eller fallsikringsseler, eller man kan søke på egentlig hva som helst. På utstyret så vil man også kunne se om det er noen feil og mangler som skal utføres. Her er det for eksempel en merkebrikke som ikke er oppdatert. Dette opphavet for denne kontrollen var en pliktig kontroll, og det er rapportert inn til din egen konto, da, du som da er eier av dette utstyret. Så du alltid har oversikt over hvor mange avvik eller når avviket må utføres. Jeg ser også her at all dokumentasjon ligger også koblet rett til utstyret. Jeg ser for eksempel ulike jobbrapporter som er utført internt. Jeg har sertifikat, jeg har bruksanvisning med mer. Så man ser jo helt klart at
Bruker man Express i dag, og man ønsker mer innsyn i utstyrsinformasjonen, og ønsker også å jobbe mer med vedlikehold og ha en oppdatert utstyrsdatabase i en samlet plattform, så finnes det store muligheter her. Har dere telefonen med dere i møte så, eller i webinaret, så vil jeg gjerne be dere om å ta opp kamera på telefonen og skanne denne QR-koden. Da vil dere kunne se hvordan bruk av QR-koder kan gi dere av informasjon. Noen dere har kanskje fått merket utstyr av deres av enten utstyrsleverandør eller av sakkyndig kontrollør fra før og kjenner til dette. Men QR-koder en av våre teknologier som kan brukes for å merke utstyr og få opp utstyrsdetaljer. Vi har også NFC-brikker og vi har også RFID-brikker som gir støtte for samme type innsyn. Men QR-koder helt klart det som vi leverer mest av, og vi ser på det som en suksess for veldig mange av våre kunder. Det dere i hvert fall skal få opp da når dere skanner denne QR-koden, det da denne trøkken jeg viste i stad. Dere vil få en gjestetilgang, det vil si at dere kun har leserettigheter til utstyret, som også gjør at du kan se om det godkjent for bruk. Jeg kan se om hvilke dokumenter eller hva slags sertifikater som knyttet til utstyret. Brukmanual kan være greit å ha innsyn i også. Og så vil man se når de neste kontrollene på utstyret skal være. Dette kan være veldig praktisk i forhold til om dere har utstyr som dere leier ut, eller om det andre, eller om det ansatte som kun skal ha lestilgang på utstyr for å finne den dokumentasjonen som relevant for dem. Her det ikke behov for noen app, men det støtte for app i Onix Work. Så hvis man går i gang med en egen konto, så vil man ha muligheter for å gi de ansatte tilgang på Onix Worker-appen, hvor man har mulighet til å utføre sjekklister, jobbe med utstyret, og ikke minst opprette eventuelle feil og mangler som fungerer som observasjon da. Og rapporteres rett inn til kontoadministrator eller utstyrsansvarlig. Jeg håper noen av dere i hvert fall fikk det til. Dette i hvert fall en løsning som brukes veldig mye, og det er veldig enkelt å merke utstyr og gi tilsyn eller gi innsyn i utstyrsinformasjon til de som måtte trenge det. Jeg har jo snakket litt om det med samhandling, og det jo ikke bare de som eier utstyr som bruker Onix, det jo også de som leverer utstyr og de som kontrollerer utstyr. Og i Onix så det mulighet for å søke opp ulike aktører, enten om det de som leverer utstyr eller skal sertifisere det, og koble det automatisk. Da har man en plattform for samhandling, og hvor man liksom får en automatikk i hvordan man jobber med utstyret til daglig. Og det over 130 leverandører og inspektører som bruker Onix per i dag. Og så klart enn det flere hundre sluttbrukere som utstyrseiere, både i Norge og egentlig globalt. Jeg håper dere har fått en liten teaser på hva Onix Work kan gjøre for dere. Det ble jo veldig kort, men det det som hele hensikten med at dere skal få tid til å være med, og dere skal kunne diskutere dette litt internt. Jeg tar gjerne et møte med dere, om dere interessert i det. Jeg kommer uansett å følge dere opp i etterkant av webinaret. Nå skulle du ha fått opp en boks hvor du har mulighet til å booke et møte direkte med meg. Eller så skriver dere bare ja i chatten, og så vil jeg ta kontakt med dere i løpet av nær fremtid. Jeg takker for deres tid.
Vi ses helt klart igjen, så ønsker jeg dere en riktig god dag videre.